Matteus, kapittel 8. Da gikk han ned fra fjellet, fulgte mye folk han. Og sent bedalt kom og falt ned på han og sa, Herre, om du vil, så kan du gjøre mer enn. Jesus rakte ut handa og rørte ved han og sa, Jeg vil bli rein. Og straks ble mannen renset fra sin spedalskhet. Og Jesus sa til han, Se til at du ikke forteller dette til noen. Men gå og vis deg på presten og bær frem det offeret som Moses hadde påbudt til et vitnesbyrd på det. Da han gikk inn i Kapernaum, kom en høvdingemann til han, ba ham og sa, Herre, tjeneren min ligger på verkebrøden hjemme og har store smerter. Jesus sier til han, Jeg skal komme og helbrede han. Men høvdingemannen svarte og sa, Herre, jeg er ikke verdig til at du går inn under mitt tak. Men si bare et ord, og så blir gutten frisk. For jeg er selv en mann som står under overordnene, og jeg har soldater under meg. Så sier jeg til en av de, Gå, så går han, og til en annen, Kom, så kommer han, og til min tjener, Gjør dette, så gjør han det. Da Jesus hørte dette, undret han seg, og sa til de som fulgte han, Sannelig, sannelig, sier jeg dere, ikke hos noen i Israel har jeg funnet så stor tro. Men det sier jeg dere, mange skal komme fra øst og vest og sitte til bords med Abraham, Isak og Jakob i himmelens rike. En rikes barn skal kastes ut i mørket utenfor. Der skal de gråte og skjære tenner. Og Jesus sa til høvdingemannen, Gå hjem, det skal bli skje som du har trodd. Og tjeneren ble helbredet i samme stund. Da Jesus kom inn i Peters hus, så han at hans svigermor lå til sengs med og hadde feber. Han rørte ved hennes hånd, da forlot feberen henne, og hun sto opp og fortjente han. Da det var blitt kveld, brakte de til han mange som var besatt av onde ånder, og han drev onde ånder ut med et ord. Og alle som var syke helbredet han. For at de skulle bli oppfylt, som er talt ved profeten Jesaja som sier, Han tok på seg våre plager og bar våre sykdommer. Da Jesus så mye folk omkring seg, bød han disiplene å fare over han over til den andre siden av sjøen. Da kom en skriftlærd til han og sa, Mester, jeg vil følge deg hvor du enn går. Jesus sier til han, Revene har huler og himmelens fugler har reder. Men menneskesønnen har ikke noe han kan helle sitt hode på. Men en annen av disiplene han sa til han, Herre, la meg først få gå bort og begrave min far. Men Jesus sier til han, Følg du meg, og la de døde begrave sine døde. Så gikk han ut i båten, og disiplene fulgte han. Og se, det blåste opp en kraftig storm på sjøen, så båten ble skjult av bølgene. Men han sov. Da gikk disiplene bort til han og vekte han og sa, Herre, frels oss. Vi går under. Han svarte, Hvorfor er dere så redde dere litt i troende? Så reiste han seg og truet vinden og sjøen, og det ble blikkstille. Men han undret seg og sa, Hva er dette for en, siden både vinden og sjøen avlyder han? Da han var kommet over til den andre siden, til Gardarneolandet, kom to besatte oss mot ham fra gravene. De var meget ville, så ingen kunne komme forbi på den veien. Og så gikk de, og se, de skrek ut, Hva har du med oss? Hva har du med oss å gjøre, du Guds sønn? Er du kommet for å pine oss for tida? Så gikk det en stor svineflokk og beita et godt stykke fra de. Og den onde ånden bønnfalte han og sa, Dersom du driver oss ut, så send oss inn i svineflokken. Han sa til ham, til de, Gå, og de for ut av mennene og inn i svinene. Og se, hele flokken satte ut for stube og ned i sjøen, og de omkom i vannet. Men igjen gjeterne tok flukten og drog inn til byen. Der fortalte de alt sammen og hva som hadde hendt med de besatte. Og se, hele byen kom ut for å møte Jesus. Og da de så han, bønnfalt de ham om å dra bort fra bygdene deres. Amen.